ja, ja. Du har gått litt lenger bakover. Det kan du bare drite i. Det er veldig mye løst der. Ja, da kjører jeg. Akkurat så ut før. Har vi ikke... Hva faen er jeg på her da? Ikke utenfor. Kom, få med deg tablet. Få med deg tablet. Hallo. Ja, ja. Det er bra, altså. Det er en yngre fosterger. Jeg vet det. Skal ikke være så stor løkke der. Nei, jeg løper alt for sent. Da tar jeg ut av sikringen. Hæ? Nå er jeg jævlig spent på hva som vil vise seg her oppe. Men kjenner du den her nå, eller? Nei. Dere har ikke vært her før? Nei. Nei, da tror jeg det er topp. Ja. Åh, fy faen, Sunde. Øydeskrekk, du liksom kiss my ass. Ja. Du har ikke mye øydeskrekk. Hadde du aldri gått her. Forbaske. Hæ? Skal forbaske underkjem, men du, nå kommer jeg ned. Du driter bukse, jeg er en fersjokk. Hæ? Hva tror jeg? Du kommer igjen her nå. Altså, nå kanskje vi gir oss i alle fall. Gi oss? Har det vært noe tema? Nei. Nei. Nå blir jeg på seine til middag og... Ja. Ja, det er alltid helt klart. Altså, vi tar kvelds. Å, fytte helvete. Faen, vi er nå langt inn i vestveggen. Den ser ut, ja. På den neste kanten, så vil vi jo se det, tror jeg. Ja, da tror vi ser det. Så jeg bare rusler opp der, ja. Så ser vi hvordan det ser ut. Ja, det kan være her. Fy faen i helvete, altså. Ja. Må jeg si. Nei, jeg snakket helt med, litt med meg selv for å holde motet oppe. Men er det kanten vi har neste nå? Men vi får i hvert fall klatre av gjengen din. Ja, jeg trodde ikke det var så mye klatring. Ja? Jeg trodde ikke det var så mye. Nei, det har vært veldig grei klatring. Ja, det må jeg si. Det er jeg er vant til, så dette burde veldig greit. Denne er fin for deg, altså. Er du på topp nå, da? Det sa du i sted også. Ja, jeg gjorde det. Men du har kontroll. Åh, Lasse. Skal vi se. Nei. Det er bare stramme opp.
Ja, det er ikke så veldig mye verre i alle fall. Vent litt. Jeg må finne meg et grep. Der. Ja. Nei. Oi, hva skal jeg ha skryt for å være høyt i såre? Å, fytt, det får. Ikke det da, men jo. Hvor gikk den her da? Jeg tror jeg. Nei. Ja, jeg skal prøve. Det er mye løst der, så vær litt forsiktig. Faen. Nei. Nei, det var der. Jeg trenger å handle litt. Ja, vent litt. Skal vi se. Nei, fy faen. Og så gikk du ut igjen her. Nei. Jo, for det er ikke noe vits oppe her. Ja, men jeg skal nå klatre mer. Ja. Det er ikke jeg med noe. Hæ? På mitt. Dette er bare fyren. Men dere kan si da at vi har i hvert fall gått nordryggen. Jeg skal faen ingen ta ifra oss. Jeg synes det var morsom, jeg. Du er litt grå i skjegget. Ja, det skal jeg love deg. Hæ? Det skal jeg love deg. Nå kommer jeg ut.